Det ville jeg derimot gjort med Podride, en elsykkel med fire hjul som skal beskytte deg mot vær og vind året rundt. Ok. Se nå hvor fort jeg går opp i hastighet. Det er litt av en lukeparkering på vinteren det der, da. Utrolig deilig å sitte. Setet, det er mykt og godt. Og det beste av alt, jeg er varm. Både fordi jeg sykler, og fordi jeg har dette her. Og med piggdekk er nykommeren definitivt kledd for glattisen. Jeg synes det sitter bra, ja. Oppfinneren av denne doningen kommer fra skiskytterbyen Østersund. Og på en ellers fin høstdag som denne, er det perfekt å slippe den kalde trekken fra Storsjøen. Med podriden har du plutselig ingen unnskyldning for å ta bilen lenger. For i sittende stilling kan du enkelt komme deg fra A til Å med tak over hodet. Du svinger! Jeg svinger her, nede med disse spakene her, ser du? I denne kjerra styres alt fra to spaker i hoftehøyde. Brems og styring har du på begge sider. Så enkelt er det å svinge. Og giret er på venstre spak. Og i tillegg til den gode gamle bjella, er podriden pimpa opp med utstyr du sjelden har sett på en elsykkel. Så her har du alt du trenger da. Hovedlys, blinklys og luftluke. Og når det kommer til temperatur, så har du en aircondition her med fryselementer. Men det vi trenger mer av nå mot vinteren er jo varmeanlegg. Den har også bagasjerom, speil, manuell vindusvisker og du kan brette ned vinduene. Sånn. Så får du den deilige friske lufta. Oi. Men tekniske finesser som hjelper deg utenfor sporet er mangelvare. Er ikke kongestøtdemper i den? Og skal man rygge, må man ta i bruk et triks fra steinalderen. Flintstone, na-na-na-na. Og i likhet med Flintstones bil er den rustet for litt herjing. Jeg har klart å velte en sånn golfkart en gang. Skal prøve å velte den her også. Men podriden er ikke laget for downhill-sykling. Den skal forenkle hverdagens behov. Og med et helt vanlig sykkelfeste skal du ha med deg en barnevogn, varevogn eller kameramannen, sånn som jeg har gjort i dette tilfellet. Halla bak der! Så er det perfekt høyde på den til å slå av en prat. Hei, hei! Hei, hei! Hei! Hei da! Og er samtalen kjedelig, er det heldigvis lett å snu. Ja da. Bra svingradius. Og siden jeg verken er bil eller motorsykkel, gjelder ikke dette meg. Jeg har bare en elsykkel som ser litt ut som en bil. Perfekt. Som podrider kan man derfor fort bli litt forvirret når det gjelder kjørefelt. Hæ? Du er jo en bil. Du kan bare se av veien. Altså med denne her så har du jo ingen unnskyldning for å ikke sykle lenger. Er det drittvær, så er det jo helt fantastisk. Men jeg må få lov å si en ting, og det er at utseendemessig så føler jeg meg litt som kona til Postman Pat. Jeg ser jo ikke kjempekul ut. Hæ? Ser jo ikke så kul ut. Men miljøvennlig er den. Oi, unnskyld. Nå må du ut av sporet her. Og følelsen av å både spare miljøet og lommeboka på vei til flyplassen slår selv utseende på den feteste Porsche. Det er ikke verst da. Syklet til flyplassen midtvinters. God og varm er jeg også. Og nå skal jeg ta verstingen selv. Vi får håpe at flynæringen blir like grønn i fremtiden.